Jeg har ikke høyt sunget de, men det synger i meg. Sangen synger i meg når jeg skriver den ned. Dette her er jo Madsen-veggen vår på forlaget. Her er et fotografi, og det er veldig sjelden å ha fotografier av Trygve Madsen, for det er noe han ikke liker. Å jobbe med Trygve Madsens musikk har vært, jeg kan si først at det har vært fantastisk. Det beste jeg vet er jo å treffe menneskene. Uten at jeg har truffet Trygve Madsen personlig, så treffer jeg jo han gjennom musikken han skriver. Jeg har gravd fram en sangskatt. Det er Trygve Madsens sanger, og det er 51 av de. Noen få har vært framført tidligere, men de aller fleste er nå uframført i denne produksjonen. Nå er disse sangene tilgjengelige for alle musikkinteresserte. Dette prosjektet har vært flott, fordi det er første gang jeg faktisk synger noe av Trygve Madsen. Jeg har kjent til ham som komponist, selvfølgelig, og vi må kunne si at vi er i et sånt, ja, temmelig melodiøst landskap. Hun sier at hun blir først glad når hun har fått av meg et slott med 19 spir. Det jeg kan si, det er at det har vært veldig berikende. Veldig, det er så mye liv i det. Altså mye ekte kunstneriske uttrykk. Og, så jeg tror nok Trygve Madsens musikk kommer til å leve lenge, og det viser seg jo at utlands så er han veldig mye spilt. Kanskje enda mye mer enn det han er her. Lørenskog så har vi en internasjonal komponist, Trygve Madsen. Og når Trygve ble 80 år, så fikk han denne flotte salen i gave, og derfor navnet Madsen-salen. Madsen-salen! Trygve, han har inspirert mange barn og unge i kommunen, og akkurat i Madsen-salen, der øver blant annet kulturskolen og musikkskolen. Jeg synes at Trygve, han er en harmoniker. Og harmoniene hans er virkelig sånn, de er deilige. Man kjenner at, sånn vil man ha det. Og så har han masse humor, og han henter inspirasjon fra andre stiler, uten å skamme seg over det. Og en ordentlig håndverkskomponist også, som skriver godt for instrumentet. Jep. I vann, vi triller i sand. Sikksakk, vi drypper på tak. Tikk-takk, det regner i dag. Altså, han velger jo ifra øverste hullet når han velger dikt. Det er noen flotte dikt. Det er Jens Bjørnebo, det er Sigbjørn Opsfelder, det er Rolf Jacobsen. Altså, det er virkelig flotte tekster han setter musikk til. Og det sier meg også noe om hans ambisjoner som romansekomponist. Dette er noe han virkelig holder høyt, da. Dette er den første utgivelsen på Musikkhusets forlag av Trygve Madsen, sonate for fløyter og klaver. De siste utgivelsene til Trygve er jo disse sangene med komposisjoner til dikt av flere forskjellige forfattere, norske og utenlandske. Alle er tegnet av hans barndomskamerat, Tore Hansen. Vi var jo sammen når han bodde i Fredrikstad. Og jeg var jo 17-18 år og gikk på Bjørnen. Så vi gikk på Bjørnen og drakk våre pils. Og så sa Trygve en dag det at når jeg blir komponist,
så skal du lave omslag. Så gikk det noen år, 2-3 år antagelig, så fikk jeg en telefon, og så sa han, nå kan du sette i gang, hva i helvete er det jeg skal sette i gang med? Jo, ja, lave omslag. For nå har jeg fått musikkhus som skal trykke det og det. Ja, og det gjorde jeg. Ja, hva skal vi gjøre i dag da? I dag skal vi gjøre intervju med Trygve Madsen, som bor her oppe på Lørenskog. Det begynte dette med å skrive sanger, da var jeg vel sånn i 9-årsalderen. For det jeg fant, det var jo at dikt som var da skrevet med rim, de hadde jo også en rytme. Og rim var jo klang, og jeg oppdaget jo da at nærmere musikk kommer man ikke ved hjelp av ord. Da lærte meg jo delvis også disse diktene som jeg skulle da sette musikk til, utenat. Så jeg hadde den pulsen, den rytmen og rim og så videre. Og det var slik det hele startet, og det holdt jeg jo da på med. Og jeg begynte jo da å studere hos Egil Hovland da jeg var 16 år. Det var i 56. Og det gikk jo ikke så veldig lang tid, så spurte han om jeg hadde skrevet noe som jeg kunne ta med ned, for han ville gjerne finne ut av hvilket nivå jeg befant meg. Og det var da opus 3 jeg da tok meg ned. Han spilte nå igjennom dette og leste tekstene og så videre. Og da han hadde gjort det, så leverte han meg notene tilbake og så på meg med et veldig spesielt uttrykk i ansiktet og sa, når man er født med det talent at man kan skrive en melodi, hvorfor skal man la være å bruke det? Fortsett! Bare små, små ord og lavmynt. Altså noe av det som er veldig sånn tiltalende for en sanger vi holder på med Trygve Madsens musikk, er jo at han har en fantastisk sans for melodien. Og vi sangere, vi elsker melodi. Og alle disse sangene har nydelige melodier, som man liksom også kommer en liten overraskende øyeblikk her og der. Men først og fremst er det liksom vakre melodier som man blir glad for å høre på, og som er morsomme å jobbe med. Så det har vært veldig morsomt å være med på dette prosjektet på flere grunner, men ikke minst på grunn av det. Jeg spiller ikke på dette albumet, men jeg er produsent og har trukket ut det beste fra musikerne. Som produsent så er det viktig å organisere det hele, få alle bitene på plass, er en god del som skal klaffe, og ikke minst ha det overordnede kunstneriske ansvaret. Det er jo utrolig gøy også for meg å jobbe med Frode Barth, som jeg har kjent i mange år, og vi har egentlig gjort ganske mye sammen opp gjennom årene, og Frode har en helt egen evne til å løfte stemningen i et hvert studio, så det er alltid litt sånn, det er en fest å være på innspilling med Frode, så det er gøy i seg selv. Så det håper jeg man kan høre på sluttproduktet her. En ting som har vært veldig gøy med å jobbe med dette prosjektet her, altså en av tingene, det er at det er så utrolig pianistisk, altså det er så utrolig godt skrevet for instrumentet. Det er gøy å spille det, rett og slett. Jeg har jo av og til fått høre hvorfor jeg går så fort. Og det kan vel da selvfølgelig være at det er et eller annet allegro-tema som jeg arbeider med. Eller at har du begynt å gå så langsomt, da er det vel adagio som klinger opp i der, men det er jo så ualminnelig godt å kunne da spasere ut og gå. Hun har forlangt et slott av meg, hun sier at hun blir først glad når hun har fått av meg et slott med 19 spir på 19 tårn på 90 rom, at planen er vanvittig dum, har jeg forklart. Hun har uansvarlig svart at slottet må ha dansesal. Min elskede er gal.
Så når jeg kommer hjem, så er det ganske ofte at noe har falt på plass under spaserturen. Da er det bare å gå rett inn og begynne å skrive.